Focus! Click! Three, two, one, go! Start the battle! Pokemon trainer! Lucas! Three, two, one, go!
Ne. Das heißt, yes. Ganolin. Ja. Damit. Ja, da endte opp noe tilfeldig opp med meg, Devlan og Høgnebo på commentary. Ja. Her i denne Winners Round 2 av Trøndelag 2020. BFG Jonas mot Prabis, også kjent som Preben. Den skjulte bossen av Trondheim, da han dukker aldri opp på turnering, men når han gjør det, så plasserer han alltid høyt. Preben, man må alltid må passe for, uansett. Hvis han dukker opp, så... Mm. Og sånn i Smash 4, for han... Yes. Det ser ut som Preben her er på enden av tauet, ja. Det sier slik. Et stokk under og på 100% også. En... jeg kaller back air, up B. Landing bear. Bear and up B. Det er sånn du kommer til enda. Jeg kaller bomber kjennende ganske. Wow! Du vil også prøve på noe advanced threats. Ja. Gi seg selv rage. Oi, oi, nevnt. Random fear. Random fear. Just the way we like it.